1, 2, 3, ha! Baby! Mandy! Stilig! Check flexen! Wow, jeg er pæn! Nå tar vi apedansen! Kom igjen! Heisan, snubba! Ok, sammen! Den følsomme mannen. Åh, mamma! Hei der, Rødtopp! Er jeg like stilig som statuen av David, eller hva? Ja da, du er like stilig som David. Tror du virkelig at kvinner blir tiltrukket av det der macho-kjøret der? Ærlig talt, ja, sukkerklump. Utrolig. Åh, motstand. Ade. Oi da, hun digger meg. Unnskyld, frøken. Hørsj, jeg er sannelig ikke særlig god til dette her. Jeg er ganske genert fra naturens side, egentlig. Men jeg synes du er så utrolig vakker. Vil du gå ut med meg? Åh, så søt du er. Klart jeg vil det. Her er telefonnummeret. Vent nå litt. Det er ikke mulig. Hvordan gjorde du det? Hva da? Fikk telefonnummeret hennes. Hun ville ikke gi det til meg og se på meg. Hæ? Du skjønner, kvinner liker menn med dybde. Når jeg snakker med en jente, uttrykker jeg alltid mine sanne følelser på en følsom måte. Hæ? Hva behager? Hva sa du? Følsomhet. Hør her, kompis. Jeg har ikke tid til å stå her og høre på deg snakke gresk. Hvordan fikser du dama? Ah, min venn. Noen er nødt til å lære deg et og annet om ekte følsomhet. Ekte følsomhet. Vis at du er en ekte sann poet. Vis at du tør det du bør, og kunne lese mer enn se og hør. Vis at du egentlig er en stor sjarmør. Ekte følsomhet. Ekte følsomhet. Ekte følsomhet. Ekte følsomhet. Virker nesten som elektrisitet. Hovedordet følsom. Følsom. Som er et adjektiv. Adjektiv. Og et er en stavelse litt stiv. Vi bruker for å danne substantiv. Og det endrer følsom til følsomhet. Ekte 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 følsomhet. Hei, stopp litt nå, lille sangfugl. Hva har grammatikk å gjøre med å sjekke damer? Ingenting, hvis du er Sly Stallone. Men hør hei og ned. Hei, åh, hvordan vet du navnet? Det spiller ingen rolle. Det som betyr noe er at alle mennesker har et navn. Hva heter du? Noe annet hadde vært et savn. Hva heter du? Jeg har en venn som heter Sam. Når jeg ringer hjem til ham og sier hei Sam, vet han at jeg snakker til ham. Hør nå her, dette begynner å bli skikkelig Johan. Ok, Janne, kom nå. Jeg skal lære deg om følsomhet. Liker du henne, Johnny? Oh, baby. Stilig bikkje også. Neste leksjon er oppmerksomhet. Se, hun har en hund. Det gir deg noe å snakke om. Hold øynene åpne, Johnny. Oppmerksomhet, det er et ord som gir deg mye større sjanser enn du tror. Oppmerksomhet, det er en vei til å få sjans å slekke dame i en fei. Hallo der, deilig vær. Hallo, hvordan har de det? Å, herregud, så søt han er. Ja, de er søtere. Skjønner? Oppmerksomhet ser du, og litt grann smisk. Alt jeg trengte å vite var at hun har en bisk. Oppmerksomhet og en smule stil. Ja, det vil få jenta ut av drømmen og inn i din bil. Prøv det, Johnny. Ok, følg med nå. Hei der, bikkje babe. Å, hallo. Det var en stilig rasehund du har der. Mange takk. Hør her, hva om du og jeg gikk og delte en cola? Åh, fjokken! Åh, mamma! Hotdog på rømmen! Åh, habba, habba, habba. Jeg kommer, Fido!
er deg. Hun blir kanskje med meg likevel. Mange takk. Tusen takk. Hvordan kan jeg gjøre gjengjeld? Vel, de kunne gi meg gleden av å få invitere dem ut på middag. Gleden er helt på min side. Kan jeg bli med? Eller dere kunne ta med litt kake. Hei, ta en titt på den rypa ved disken. Hvis jeg stikker bort der og flekser litt med brystmusklene. Da vil hun helle brusen ned i buksa di. Johnny, du er for maskulin, skjønner du. Har jeg tatt for mye kosttilskudd? Johnny, kvinner liker menn som har kontakt med sin feminine side. Du må tenke som en av dem. Du mener... Måten du kler deg på, som er litt rødt og rå, gir det meg med lyst. Diktlesing på divan, gaver i cellofan, gjør langt mer enn håret til bryst. Din feminitet, gjør mer for dem enn bare en atlet. Så hvis du vil at din charme skal bli en magnet, må du finne fram din feminitet. Stol på meg, Johnny. Ok. Hei der. Hva med å ta en sving om på byen med en kul type? Hva gjorde jeg feil nå? Du tar det bra ut, og vi har landlov i. Unnskyld meg et øyeblikk. Ta den, deks, gutter. Jeg gleder meg til neste landlov. Baby, jeg skal oppfylle ønskene hennes. Og hvordan starter du? Jeg sier, hei der, snuppa. Blir du med hjem på et slag klespoker? Nei, nei. Neste leksjon, Johnny. Du kan ikke vinne en kvinne ved å kalle henne snuppa. Du må vise henne respekt. Hvordan gjør jeg det, da? M-A-N-E-R-E-R, når du kommer henne nær, trenger du ikke håret der med manerer. R-E-S-P-E-K-T, en liten blomst i ny og ned, tusen takk og får jeg ved manerer. Hun er en lille sukkerklump, så gi henne respekt. Se deg ikke som en fjomp, men gi henne konfekt. Hvis du bløffer på et vis, sier hun du er en fis, kaller deg en mannegris uten manerer. Skjønner du? Prøv det nå, og husk, manerer. Bruk ord som unnskyld meg, vær så snill, og kanskje de tillater. Unnskyld meg, supersexy snuppa. Vær så snill og ta en titt på den kroppen her. Så kanskje du tillater at jeg satser på å bli førsteelskeren din. Unnskyld meg mens jeg ønsker. Bøffler. Johnny, du gjorde det igjen. Henter du tennene mine? De ligger borte ved skobutikken. Nei, dette er ikke noe for meg. Kanskje du klarer å være søt og følsom hele tiden, men det er ikke noe for meg. Vel, Johnny, du må oppføre deg høflig, omtenksomt og hensynsfullt. Men ingen sier at du må mene det. Jeg ville sagt til jenta at jeg kan gjøre stein til gull hvis hun ville gå ut med meg. Jeg ville bare sagt det på en seriøs og følsom måte. Si til henne akkurat hva du skal si. Gi henne nøyaktig det som du bør gi. Si alt sammen med all mulig sympati. Se henne i øynene. Det er den rette biologi. En gang til. Den korteste vei til en kvinnes hjerte er ved å være oppriktig. Hvis du kan få til det, klarer du det. Da klarer du det, da klarer du det. Og jente vil vrimle som på kabaret. Glem alle blomster, glem sangsuksess. Lær deg å jukse, lær deg å jukse, Johnny. Da klarer du det. Oi, da klarer du det. Stopp nå litt, kompis. Var i veien, Johnny? Jenter, jeg kan forklare faktisk jeg. Dere, skal vi ikke gå og ønske oss noe?
Det syns jeg er en flott idé. Midlertidig sinnsforvirring, jenter. Det var det det var. Litt av en gjøk. Ah, det er en herlig dag. En sånn dag da ingenting slår feil. Ronny! Woho! Ronny, du glemte buksene. Å nei, jeg syns det var litt trekkfullt. Bravo, dubidu. Dette var en skikkelig suppe. Hei der. Bilen min har brutt sammen, så jeg lurte på om dere kunne gi meg haik. Jeg skal besøke tante Josefine, og jeg har ikke lyst til å bli sen. Hun bor i det der skumle huset oppe på Enketoppen. Skumle hus? Helknæsjt! Helknæsjt? Dere, hva om vi gir denne fyren haik? Helknæsjt. Hopp inn, fremmede! Slapp av, jeg biter ikke. Gjør hun? Ja. Skummi! Sjekk den sveisen til fyren, da! Ja! Det er hennes hus rett fram! Skummelt! Ja, samme det. Tante Josefine! Det ser jo helt forlatt ut her. Forsvinn! Oi, oi, du er lekker. Dere er ikke velkomne her. Det var hyggelig å treffe deg, Johnny. Ja. Hei, vent nå litt da, dere. Det ser ut som om vi har et skikkelig mysterium på gang. Mysterium? Tante Josefine! Tante Josefine! Tante Josefine! Tante Josefine! Tante Josefine! Tante Josefine! Skubi, sjekk det bøttekotta. Kanskje det er noe mat inni der? Ja, ja, ja! Stikk av! Det er ikke spøkelseskatter! Tante Josefine! Brillene! Jeg kan ikke se uten brillene! Brillene? Jeg kan ikke bli sett uten brillene! Jeg sier dette én gang. Ikke rør brillene mine. Vet du, vi må fortsette å møtes på denne måten. Og ikke vær dumme nå. Det er bare en gammel rive. Men jeg vedder på at den kan hjelpe oss å finne tante Josefine. Hei, dere, se! Spøkelset etterlot seg mel. Hvorfor er spøkelset dekket av mel? Ganske enkelt fordi det ikke er et spøkelse. Skjønner du hva bikkja sier? Klart, alle gjør det. Kom igjen, dere. Vi skiller lag. Nei, vent nå et øyeblikk, mister. Vi skal lete etter en spøkelsestype, og så vil du skille lag. Ja. Skal vi gå oss vill? Jeg har med villsvin. Scooby, du og Fred sjekker oppe. Velma og jeg leter i kjelleren. Daphne?
Jeg mener, Scooby, du og Velmar sjekker oppe, og Fred og jeg leter i kjelleren. Greit. Ok, folkens, sett i gang. Vel, herr Bravo, da blir det kjøkken igjen til oss da. Kom igjen. Hvorfor får jeg alltid tomskallen? Hei, Johnny, sjekk den sprøbyssa. Det er spøkelseskartene igjen! Nei. Epleskrott! Knall og tått. Hvem er din venn? Nei. Stopp der, dere to! All right, da. Kom da, folkens, spring med meg til et virkelig drømmested. Det ligger rett opp i høgget her. Vil du ta en dans, er det god plass til det. Glade solfylte spøkelseshus, er det kult? Oh yeah. Jeg spinner med en du går, mellom sola skinner inn, og min blikke ut. Ikke bli sitt og vær en gnom. Men skal i tønna nå, er du riktig heldig, kan du bli fantom. Ba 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 ba. Er du riktig heldig, kan du bli fantom. Helknær. Det glade smøkelseshus. Helknær. Helknæsj, er det en frokostblanding, jobba. Vi fanget spøkelse. La oss se hvem spøkelsesgartneren egentlig er. Professor Hyde-White! Hvor er tante Josefine, din store gnom? Vent litt grann. Hypnotisør-Harry! Hypnotisør-Harry? Det er ikke sant! Bigfoot! John Watts! Joe Barbera! Hvem er det? Alright, dette var greise! Hola! Tante Josefine, det var deg hele tiden! Men hvorfor? Jeg prøvde å skremme deg vekk, Johnny! Fordi jeg ganske enkelt ikke liker deg! Hva mener du, tante? Du er en fornærmelse mot familienavnet! Betyr dette at de ikke kan besøke deg mer? Åh, jeg var nesten kvitt ham! Det hadde vært også hvis det ikke var for dere snushaner! Uff, Josefine, vi er lei oss! Vi mente ikke å gjøre noe galt. Er det noe vi kan gjøre for å gjøre det godt igjen? Vel? Åh, nei!
Så det var dette som var helknæsj. Så la oss ha det litt gøy. Eller hva sier du, smukken? Scooby-dooby-doo! Hei der, hopp inn. Vil du sitte på? Thank you.